God morgen! I dag slummer jeg sykt lenge, men det var veldig deilig fordi jeg kunne slumme litt. Tenker vi bare åpne adventskalenderen med en gang. Snickers! Jeg har gitt opp og håpet på en Maltesers. Jeg tror ikke det blir. Jeg kanskje ikke skal lande den på julegenseren min. Jeg tipper Tropical Lemongrass. Det var det! Vet du hvordan jeg klarte det? Fordi den går i rekkefølge som den lista her står på, og i går fikk jeg Ghostly Green. Så jeg er ikke bare et sånn jette-geni. Denne meldingen hater jeg å få. Slutt å være full. Kanskje jeg må ønske meg jule- eller bursdagsgaven til harddisk. Jeg glemte at jeg satt kameraet på en timelapse der, så det ble 17 minutter. Ja, ja. Da ble det en ordentlig timelapse da. Nå er jeg ferdig å redigere vlogmas-videoen, så nå redigerer jeg bare adventskalender til Instagram. Så i dag er det sit-ups med vekt rundt hodet. Eller det er ikke sit-ups, det er crunch. Det må jeg huske, det er ikke en sit-up, det er en crunch. Selv om den er veldig like en crunch, så er den mye tyngre, fordi du har en vekt i handen og tar den i mellom beina, så tar du vekta rundt hodet når du går ned. Blir litt tyngre, så prøv den neste gang du skal trene mage. Jeg var hos frisøren og farget håret for det er cirka 2 måneder siden, ish. Ja, det er 2 måneder siden. Og se hvor sjukt mye det har vokst på 2 måneder. Det som er, altså det er jo sånn sett bra å ha bra hårvekst og tjukt hår og sånn her. Don't mind me, sånn sett. Men jeg farget håret, se på det her. Så langt er det. Når jeg farger håret, så er det jo irriterende. Men når man farger håret og får ettervekst, det er da man egentlig skulle ønske at det ikke vokser så fort. Men jeg skal på lille julaften. Noe som er deilig, siden jeg ikke har noen gruppetime før jeg skal på Vita jobb, er jo at da liker jeg å sminke meg litt ekstra. Fordi når jeg har gruppetime, så dusjer jeg jo og sminker meg på jobb, altså på bakrommet. Og da har jeg som regel ikke med meg øynskygge. Jeg gidder som regel ikke å gjøre noe spesielt ut av det, for det er liksom, ja, du sitter her med dårlig lys og så videre og så videre. Så nå er det øynskygge som dere kan se. Tenkte egentlig å ta en liten sånn get ready with me, men jeg skal på julebord på lørdagen, og da tror jeg har fri, sånn at jeg har god tid til å sminke meg, så da tror jeg vi skal kjøre en liten sit-down video, og kjøre en get ready with me. Det er litt artigere å gjøre det når man skal pynte seg, og ikke bare en sånn vanlig dag. Og jeg tenker jeg har lyst til å gå all out med sminke, for det er veldig nært jul, vi er på et julebord. Altså, hvorfor ikke? Jeg skal jo også lage denne, vi skal ha med oss tapasmat, og jeg skal ha med vegetarboller i tomatsaus, så jeg tenkte å lage tomatsausen fra bunnen av, men også finne noen vegetarboller, så jeg skal ikke lage vegetarboller. Kun fordi at jeg har aldri laget det før, og da måtte jeg ha gjort det tidligere, bare for å teste ut litt, for at hvis de er støgg, ja, du skjønner. Sånn at, det må vi jo finne hvordan det går. Blebleb. Who is she? Litt mer sminke enn normalt, og håret ned. Altså, det her er sykt. Jeg la meg med vått hår, jeg børste ikke håret før jeg la meg vaske det. Gikk og la meg. Og nå har jeg børstet det, og tatt litt olje i det. Det har så lyst til å bare henge rett ned. Og det er jo bra, for jeg liker jo å ha det sånn her. Men jeg kan jo selvfølgelig få det slettere, men jeg gidder ikke. Vi spiser sjokoladen nå. Så selv om det kanskje føles, eller jeg føler i hvert fall at det er veldig tidlig, det er ikke veldig tidlig. Klokka er cirka 10:50. Jeg jobber fra 12 til 8. Det er skikkelig julet ute. Dere har jo sett det.
Når jeg ferdig, så må jeg handle inn litt mat. Handler jo hele tiden. Jesus Christ. Når man spiser mye, så må man handle mye. Og jeg kommer på at det masse jeg må gjøre før jul, håper jeg. Før julaften I hvert fall. Så jeg tror jeg må sette meg ned og planlegge litt sånn. Den dagen skal jeg gjøre det og det og det. Og så tror jeg også jeg må begynne å stå opp litt tidligere. I dag sover jeg helt til 8:30. Det alt for lenge når jeg må redigere video, og det I tillegg ting jeg må gjøre. Og så begynner jeg på jobb klokka 12. Så mindre slumring, mer produktivitet. Gikk litt tidligere, fordi det var ganske rolig, og vi var to stykker på jobb, så jeg trengte ikke å være der egentlig. Så jeg for å handle, jeg har kjørt litt julegaver, som jeg har sånn siste rest. Så derfor kan jeg ikke vise dere alt jeg har kjøpt, men ja, jeg nevnte at jeg skulle lage vegetarboller I tomatsaus, og nå kjøpte jeg to typer som jeg har veldig trua på. Jeg så en type som jeg egentlig ikke har så veldig trua på, så derfor gadde jeg rett og slett ikke kjøpe den for å prøve. Så I dag blir det faktisk pasta, veggisboller og tomatsaus. Jeg skal ikke lage tomatsausen fra bunnen av I dag, det skal jeg gjøre. Unnskyld meg! Herregud! Disgrace! I hvert fall, først jeg sover vegetarboller, Tine. Laget av ost og grønnsaker. Jeg lurer på om jeg har, enten så det de her har smakt, eller så det burgerene. Og de jo ost inni, så de høres jo veldig godt ut. Og så har vi Vivera Vega Vegetar. Vegetarboller, rett og slett. Og det den som ser sånn ut. Jeg har prøvd noe I dette merket også, og det var også godt. Og de ser veldig godt ut. De der som jeg ikke kjøpte, som jeg ikke husker hvordan merket det var. De så ut som gummi. Så jeg tenkte, ser de ut som gummi? Så jo sjansen litt større, for at de smaker gummi. Og så har det bare handlet litt sånn knekkebrød og pålegg, grønnsaker, litt sånn diverse. Jeg må åpne den BH-en, den så stram. Sånn. Nå skal jeg sette ting I oppvaskmaskinen. Jeg har bare suttet ting på benken I to dager nå. Og så sette inn I kjøleskapet det jeg handlet, og så begynne å lage middag. Jeg kan vise dere hva jeg har kjøpt. Ting på jobb som jeg begynte å bli fri for. Denne så dere jo da jeg renset huden I går, og tok Kardashian-test. Begynner å bli tom, så nå har jeg en barberblad, rett og slett, og vippa. Nå går vi inn I vippesesongen, for min del I hvert fall. Jeg bruker som regel ikke vippa, men mye mer I jula, og jeg skal på julebord på lørdag, og da vil jeg ha. Så her det fra Revlon, det fire forskjellige, det heter vel Top Selling Lash Styles. Så vi har de der veldig lang, jeg vet ikke om det, jeg tror ikke det blir de første jeg bruker for å si sånn. De også ganske lang, men mye tynnere. De der veldig fine, det mine favoritter. Og de der også veldig greie, for de litt sånn tre kvart style. Men de der I hvert fall mine faves. Revlon på vei ut og så jeg blir så lei meg fordi at jeg elsker de, så jeg håper vi får inn like gode. Vi har jo det merket som heter Swede. Vi skal ikke filme for det ligger noen julegave her. Ok, alle ligger foran meg. Som heter Swede, og der det jo noen som heter Diana, som Diana, hun sminke, make-up-artisten, hun norske, Diana, et eller annet, som har laget, men de ser veldig fine ut, men de så lang og tjukk og stor. Jeg bruker ikke sånne vipper når jeg bruker vipper, så jeg har ikke giddet å kjøpe dem, for det blir kanskje litt for mye. Så det lukta ekstremt godt. Ikke film, julegave. Lukta veldig godt av de her bollene. Jeg tok noen av hver, sånn at jeg får smak på begge. Og så har jeg kjøpt Daglig. Og så skal jeg ha kjøpte bare Coop Toscana pasta sauce med grønnsaker som jeg skal ha I lamme. Det lenge siden jeg spist pasta, så jeg gleder meg. Taste test. Ja.
bare dobbeltsjekke at den smaker på faktisk forskjellige typer her. Ja, det var varmt. Vanskelig, men jeg tror de fra det merket som heter Vivera, de var veldig mye smak på. Nå har jeg jo tomatsaus på da. Og de var billigere også faktisk. Jeg tror kanskje det blir de. I hvert fall til tomatsaus, så var de gode. De andre er jo veldig gode fordi de har ost inni, men... Jeg kjøpte meg også en Brooklyn Hoppy Lager alkoholfri. Jeg fikk så utrolig lyst på den. Ikke! Nå skal jeg pakke en julegave, mens jeg ser på Fifty Shades. Den tredje filmen har kommet ut på Netflix, og jeg har ikke sett den, så da ser jeg den. Jeg har jo lest bøkeren, så hva er det hele natt? Yes, så her er det litt mer gaver. Litt. Det er... Jeg lurer på om det er bare en gave jeg ikke har pakket inn. Og det er en gave som ikke har kommet i posten. Som det står på nettet. At den ikke skal komme før jul. Du har vært masse borte, og jeg har... Shut up. Det står at den skal komme den 27. Men det kan jo hende den kommer før, så vi får se. Men, nå har jeg ikke sett over, håper jeg, oversikt over gavene, men jeg er ganske sikker på at jeg er helt ferdig. Så nå er jeg egentlig bare så ferdig Fifty Shades Freed, er ikke det den heter? Ja. Den var jo dårlig. Nå er det jo veldig mange år siden jeg så vel... Ja, jeg så de faktisk på kino, både den første og den andre. Så det begynner jo å bli noen år siden nå. Og jeg synes å huske at jeg synes ikke de var sånn sinnssykt. Hva er det som skjer med det her håret? Jeg synes jeg husker at de var ikke sånn sinnssykt bra de andre, men... jeg vet ikke om det er fordi det er lenge siden, eller... Hele... Altså, alt er jo bare sånn... Herregud, jeg har så fin bil, og du kjørs fort, og har du... Og så litt sånn drama innimellom der, og sånn... Kort fortalt. Jeg er skikkelig fornøyd med brynssminken min og øyesminken i dag. Jeg er ikke fornøyd med concealeren, for den driver å streake seg. Men brynene mine er jeg så fornøyd med i dag. Så nå står jeg bare og beundrer litt før jeg skal ta bort sminken. Så vi sier godnatt her. Jeg håper dere har en fin dag videre. Uansett når dere ser denne videoen. Au, au. Er det kvise her? Ok, nå skal jeg meditere og lese i boka mi. Jeg leser en bok som jeg også egentlig ikke synes er så veldig bra, men nå har jeg lest så langt at jeg vil bare lese den ferdig. Så... God natt!